President, det er ikke sant at regjeringen ikke har fulgt opp vedtaket av 14. mai 2020. Poenget er at regjeringen hadde startet det arbeidet lenge før det vedtaket 14. mai 2020. Og jeg vet ikke, i denne sammenhengen er det kanskje riktig, president, å bruke ordet resistent, for jeg tror at flertallet i Stortinget har utviklet en resistens mot å ta inn over seg informasjon som de får av regjeringen i denne saken. For dette er Stortinget informert om i veldig mange omganger. Og hvis noen stortingsrepresentanter har da behov for å ettergå det som jeg nå sier, så vil jeg anbefale å gå inn og se på oppdraget som ble gitt til Helsedirektoratet 6. mars 2020, og vil da bare opplyse Stortinget om at 6. mars 2020 er før 14.5.2020, som er en oppfølging av et oppdrag som var gitt i betydelig tid før det, president. Og Helsedirektoratet sin rapport om antibiotikaproduksjon i Norge ble levert til departementet 29. mai 2020, president. Det er veldig merkelig hvis den rapporten skulle ha kommet til departementet som en oppfølging av et vedtak som var gjort i Stortinget 14. mai, president. Så dette arbeidet var godt i gang lenge før Stortinget gjorde sitt vedtak, men flertallet insisterer fortsatt på å hevde at ikke regjeringen har fulgt opp dette vedtaket. Men jeg må be president om at den leser den informasjonen som man får av regjeringen, og ikke tar den innover seg, president, hvis den skal komme med så alvorlige beskyldninger som at regjeringen ikke følger opp Stortinget sine vedtak.